står en mann der borte. Han har utropstegn over hodet, og han trenger hjelp av meg. Og jeg vil hjelpe ham. Jeg vil selvsagt hjelpe ham. Så jeg må drepe 16 villsvin. De løper vilt omkring oss. Mannen så redd for dem. Jeg dreper alle sammen, og jeg får et fint par sko i belønning. Jeg kan stoppe når jeg vil. Jeg kan stoppe når jeg vil. Ah, ah, ah. Jeg gjør oppdrag, sitter ikke og sløver. Det erfaring som jeg behøver. Og så det tid for søvn. Lang, lang søvn. Men alle som jeg møter har utropstegn over hodet, og de ønsker noe av meg. Det tar liksom aldri slutt, og jeg vil bare være for meg selv. Jeg kan stoppe når jeg vil. Jeg kan stoppe når jeg vil. Ah, ah, ah. Det bare tid jeg risikerer å miste. Bare et oppdrag til blir det siste. Og så det tid for søvn.